Jeg er spent. Hvor skal vi nå, da? Nå skal vi gå og finne torsk. Ja, den er god. Hei, jeg kan hjelpe deg med. Hei, jeg skal ha 6 filer av torsk, ja. 6 filer av torsk? Nå har jeg ikke torskefilet, men jeg har torskeloin, som på en måte er indrefilet av torsken. Hvis du venter litt, så skal jeg hente. Indrefilet av torsk må vel være bra. Jeg vet da faen, hva som skjedde nå? Jeg skal jo ha aioli. Har du kjøpt eller har du lagd hjemmelaga? Hvor god du til å lage mat, da? Ja, få høre, Melina. Jeg ikke så god. Da hadde du litt flaks, for det var det siste vi hadde. Yes. Er det karma? Det er karma, det er med meg. Fader, ass. Jeg må jo ha vegetar til Vidar Lill. Ja, ellers blir det trykk på terningen. Hva faen skal jeg lage? Melina, da. Hva nå? I dag er jeg så heldig som skal lage muffins fra pose. Ja, jeg kan ikke si jeg er særlig overrasket. Du, pleier du å gå for poseløsninger uansett hva du gjør? Ja, men hver gang jeg skal bake, så pleier jeg å kjøpe poser. Hver gang, ja? Det er det beste, trygt. Ja, jeg forstår. Jeg skal be mamma lage det. Ja. Hva er det, da? Ja, si det. Fader. Fader, altså. Jeg hater jo å gå rundt og rundt og rundt i en butikk også. Fader, altså. Fader. Flaks igjen, nå. Karmon er faktisk med meg, da. Ja, faktisk. Men han løper jo ut av butikken. Shit. Løper av vanille. Ja, nå snakker vi service, altså. Shit, om du er glad. Tusen takk. Ordner. Å, får jeg klem til. Jeg skal gifte meg med deg. Ha det. Jeg må jo si jeg lagde det fra bunnen, da. Så du går for en hvit løgn? Ja. Hallo. Hallo, ja. Jeg må gjøre alt for å vinne her. Du liker å vinne? Ja. Hallo. Hallo. Det er ikke hver dag folk kommer på baks til meg. Hallo. Hallo, ja. Du, jeg er litt redd for å bli litt store, ja. Store? De eser jo opp. Ja, de hever seg, som vi andre sier. Jeg blir stresset, ja. Ja. Hvem er det nå? Nei, du kan jo begynne med å marinere skampin, da. Faen, ass. Faen, ass. Hvor er sånne der presser, da? Presser? Sånn presser? Hvitløkspresse, jeg vet ikke. Det er Daniel sitt hus, ikke mitt. Hva gjør du nå, da? Jeg vet faktisk på en bra idé. Du kom på en bra idé. Presse det med... En gaffel. Smart. Hva jeg ikke kan. Ja, hvor skal jeg begynne? Dette her er du i hvert fall litt ute å kjøre med. Det ville vært mye enklere med en kniv. Se, er du... Så her funker så fader, det. Ja, det funker i hvert fall. På en måte. Ja. Line, et nøtteskall finner alltid en løsning. Ingenting stopper deg. De skampene var virkelig marinerte. Nå har den stått i ovnen cirka 7 minutter. 7 minutter? 20 minutter. Oh, 20 minutter i ovnen. Altså, selv hvis disse rekene hadde vært rå, så hadde 20 minutter vært alt for mye. Altså, når de er ferdig tilberedte, kokte på forhånd, så skal de bare ha en kjapp tur, nesten bare i en stekepanne. Ferdig. Fantastisk. Ja, fy faen, ass. Når jeg fikk vite det der, jeg bare, åh, seriøs. Bitch, hør her. Ja, det var bitch, hør her, ass. Halvete. Men dere, nå tror jeg dere har glemt hovedingrediensen. Hva faen er det, jeg har helt glemt det andre? Jeg tror jeg må ta ut fisk igjen. Jeg tror jeg har stått jævlig lenge. Ut med den. Har du stått lenge nok? Den har stått mer enn lenge nok. Åh, det var sånt. Jeg bare synes det er drept. Bra. Det var kjempebra. Var det? Ja, det var veldig bra. Du er god. Da har du en uke her, så blir det ventepølser på en eller annen tidspunkt. Oi. Kan jeg få salt? Oi. Det er ikke komplimenter. Nei, du, jeg hater salt på mat, så jeg har ikke så mye salt. Det kommer av å røyke sigaretter, så døgnes i smaksløkene, så nå må du salte mye. Mye rar oppmaksjon. Roper de? Ja. Du har feit, du har støk. Ja, bitch, hør her. Jeg synes jeg bitch, hør her selv. Det er fulunge. Det er ikke miming. Nei. Det er ulv.
Det er ikke ulv. Elefant! Du gjør akkurat det samme som du gjorde på elefanten. Hva er det her? Hvilke dyr som gjør det? Chartersvarm. Var det chartersvarm? Ja, og der var tiden dessverre ute. Da tar vi muffins på bunnen, da. I bunnen. Smakte du muffinsen, eller? Nei. Er det muffins her? Ja. Ja, se under, da. Det er muffins der. Mm. Det er ikke hver at du får en muffins. Det er dritlenge siden sist. Jeg er kjempeglad. Ja, baklengs igjen. Ja. Er det ikke det du liker der? Ja, så fint. Skal jeg ta den? Nå må du holde den for meg litt, da. Dust. Vet du om gjestene dine er glad i ost? Jeg håper det. Ja. Altså, jeg har aldri møtt noen som har sagt sånn, æsj, ost er kjipt, ass. Mm. Nei, hvis det er mye ost, kan det bli litt kvalmende. Det blir som hard stein i magen, da, hvis det er mye. Og det er damene som begynner. Ja, start du. Nei, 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 jeg er jo vært. Jeg starter ikke først med det. Ja, jeg er ikke fremme. Du vil ikke forsyne deg først, Melina. Ønsket du å være høflig? Nei, men jeg er litt redd for ny mat. Ah, jeg skjønner. Du ser jo det. Jeg sitter og venter til de andre har tatt første biten. Så smaker jeg. Lur du. Melina, hvorfor sluttet du å svare Vidar Lill på Messenger når hun ville ha deg på intervju på radio? Jeg var opptatt. Med hva da? I'm the busy woman. Alle ville ha en bit av meg, men ja. Og jeg takket nei. Og hvorfor valgte du akkurat å nedprioritere Vidar Lill da? Jeg syns ikke det var så viktig. Jeg vet ikke hva jeg skal si. Det er så dårlig gjort, det. Fy faen! Nei, faen. Du vant, Melina. Bam! Jeg vant. Ja, bam! Fornøyd med seieren? Det var dødsgøy å vinne. Jeg elsker å vinne. Jeg har konkurranseinstinkt som. Hva skal pengene brukes til? Jeg skal gå og ta med sol i morgen. Nei, kan ikke få for mye av det. Jeg syns maten var kjempegod, så jeg gir faktisk en stjernekast 5. Ja, stjernekast. Det var nye. Femmer, altså. Hvordan blir det å komme hjem til Henrik, Melina? Yeah, buh! Nei, da. Okay. En akustisk versjon av en av de vakreste låtene som er skrevet. Jeg snakker jo selvfølgelig om låta Bitch. Hør her. Nei, fy faen! Nei! Da akkompagnert av meg på gitar. Dette er en låt dere kjenner. Ja, ja. For en hyggelig overraskelse, Melina. Jeg var... Jeg tror det kunne komme sånn av Alexander Rybak, men der kommer han med min sang. Jeg bare kødder det. Og det likte du ikke? Nei, fy... Jeg tror ikke Melina rødmer ofte, men da var hun ekte klein. Det er på en måte en premie i seg selv. Likte du ikke geléen, Melina? Jo. Men du må ta på litt vaniljesaus. Den var god, altså. Nei. Nei. Hva er det du driver med nå? Hva sånn her? Oh, ja, du googlet, ja. Har du spist det før? Nei. Noe du kan ikke tro? Det så faktisk godt ut. Spørs hva den her i, da. Da gjetter jeg Shop 20 til hovedrett. Ok. Får vi ikke alkohol sånn seriøst, da gidder jeg faktisk ikke å gå inn. Ikke sprute nå, da. Vær så god. Vi trodde vi skulle ha alkoholfri dag. Hvorfor trodde du det? Det var ikke noe servering i taxien. Takk, smoothie i taxien. Gjorde du det? Ja. På tinn? Ja, ja, ja. Nå er vi tørste, kan du tro. Ja. Skål. Skål, Alvar. Vi gleder oss, Alvar. Veldig. Det lukter, altså så deilig. Ja, jeg håper det. Altså. Jeg har vært så stressa. Det er det jeg sa! Ja, nei, det er ikke alkohol i det her. Nei. Så er det alkoholfri i dag? Ja. Nei, du kødder nå. Nei, det er ikke kødd. Vidar Lill. Det er noen lapper her som det står litt forskjellige ting på. Det er tilfeldigvis ting jeg syns er gørrkjedelig. Så dere skal selge inn noe jeg syns er gørrkjedelig, som noe
veldig fett, som dere må ha. Ja, ta ut av oppvaskemaskinen. Det kjedelig, ass. Ja, det dritt, ass. Hvordan skal man gjøre det? Du gjør sånn. Ja, kanskje det. Kanskje det en dans. En sang. Nå du god. Jo, ja, bra. Bra, Melina. Hei og velkommen. Kjør! Ja! Hei og velkommen til oppvaskemaskinen. Kjør på oppvaskemaskinen. Ta ut, og ta ut. Og punchline, vi må ha en punchline. Og ta ut av oppvaskemaskinen.